Ok, vi skal se litt mer på klasken muldvarp. Jeg er ikke sikker på om jeg har laget noen video om den fra før, men i hvert fall, her har vi laget oss til en skjerm som har en label på toppen her. Klasken muldvarp, også litt stor skrift, svart. Så la jeg inn en canvas i midten her, som spillet skal foregå på. Så har jeg en til label her nede, der står det poeng, kolon 0. Den heter da poeng label, så den blir brukt i spillet. Og så har du en liten boks nedi her som heter status label, som viser status i spillet. Veldig enkelt. Så når spillet starter, står det spillet ved fremmede, og hvis du taper, så vil det stå her. Så vi kan ta en preview av spillet, og ikke spille i det hele tatt. Ser du, det kommer opp muldvarper med gjennom mellom dem. Og når du har fått 7 muldvarper her uten å klaske noen, så taper du. Du har tapt. Så slik er det. Så hvis du da ser på canvasen her, så har vi stage på canvasen. Du må trykke på redigere oppsettet på canvasen. Og så der har jeg da lagt inn et bilde som heter grass.png, som du ser her, som er bakgrunnen, altså gresset her. Og så ligger det en sprittype her, som heter muldvarp. Og inni den så ligger det et bilde, som du ser der. Så det er den vi bruker til å på en måte klone ut nye muldvarper. Så ser du også her nede, så ligger det en muldvarp-timer. Så det er designvisning da. Og den bruker vi til å bestemme hvor fort nye muldvarper dukker opp med. Og så har vi da blokkene i det her, så langt som vi er kommet nå. Her er det en blokk som heter Venn muldvarp is klikt. Du får finne her borte. Hvis du trykker på events her, så finner du jo Venn muldvarp is klikt. Og inni den så har vi lagt noen blokker. Her står det change oppvariabel poeng by 1. Det betyr at vi øker antall poeng med 1 hvis vi klikker på en muldvarp. Og så setter vi poenglabelen til sånn at vi får et ekstra poeng. Her oppe ser du alle variablene som vi har brukt til nå. Den første er muldvarper og klaske, som er satt til 50. Det betyr at du må klaske 50 muldvarper for å vinne. Så har du app-variabelen poeng, som er satt til 0. Du har 0 poeng når du starter. Og så er det muldvarper hvis du taper, 7. Det vil si at hvis ikke du klarer å klaske de muldvarpene raskt nok, så vil det dukke opp 7 på skjermen, og da har du tapt. Så har vi også en app-variabel muldvarpteller som er satt til 0. Du har 0 muldvarp på skjermen når du starter. Så etter hvert som det kommer opp nye muldvarper, så vil da denne muldvarptelleren øke. Klikker du på en muldvarp da, så får du et ekstra poeng, og det blir lagt til poengvariabelen og vist på skjermen. Så når canvas 1 loads, det vil si når denne skjermen her dukker opp, da skjer det her. Da setter vi i gang muldvarptimeren her. Det er alt vi gjør. Jeg har satt muldvarptimeren til 700 millisekund, sånn at man har ganske bra tid å reagere, i hvert fall hvis man er litt ung. Og så setter jeg den til loops, sånn at den går i løkke. Det dukker opp en ny muldvarp hvert 700 millisekund. Og så starter jeg muldvarptimeren. Så når skjermen åpnes da, så tar det 700 millisekunder før den første muldvarpen dukker opp. Og hvis du ikke klarer å klaske den, så kommer det en til, og da vil det være 2 på skjermen. Og så står det call muldvarptimer start der, sant? Så der er en del. Så har vi when muldvarptimer fires, det vil si hvert 700 millisekunder, så skjer alt som er inni her. Da lager vi en ny muldvarp, og den finner du på add remove her, create muldvarp.
så plasserer vi den på tilfeldige plasser på skjermen, så den nye muldvarpen, sånn at den vel inne på skjermen, men ikke utenfor grensen. Og inni den der så har du også at vi endrer muldvarptelleren med en. Sånn, så for hver ny muldvarp som dukker opp, så legger vi til en på muldvarptelleren. Så hvis muldvarptelleren da blitt så stor at den større enn muldvarper hvis du taper, det vil altså si 7 her, du kan jo bestemme den selv. Med andre ord, hvis det 7 muldvarper på skjermen, du ikke har klart å klaske raskt nok, så har du tapt. Og da vil det stå, du har tapt nede på skjermen der, da stopper den alle sprites, og den stopper også muldvarptelleren, sånn at spillet avsluttes der. Så det var jo en litt lang innledning til hva det her muldvarpspillet til nu går ut på. Så det en del ting nu da som vi må gjøre for at muldvarpspillet skal funke. Og det kan vi se på i neste video.